La meg bare sette på lyset bak her, så blir det litt mer bedre stemning. Ok. Hei og velkommen til en helt ny video. Jeg må bare stille litt på det lyset her. Jeg føler det er vanskelig å prate til kamera nå, ettersom selv om jeg har hatt en hel måned med vlogmess, så er det plutselig rart å skulle filme igjen etter en uke med på en måte fri. Men jeg skal vise dere i dag hva jeg fikk i julegave 2022. La oss egentlig bare starte med videoen for å komme oss gjennom den. Jeg har samlet bare alt oppi en svær bunke her i bunn. Jeg tenker at jeg bare begynner med det første på toppen av denne baggen. Men jeg husker det, den her første som jeg viser dere nå, den fikk jeg av mamma. Det her er Clarins set med min favoritt fuktighetskrem. Jeg har den her på pulten. Helt tom. Ligger den, og jeg fikk også det her med også da en refreshing scrub og refreshing hydrating mask. Hvem liker ikke det? Tusen takk, mamma. Neste jeg fikk var av lillebroren min, Dennis. Jeg har fått mye sånn sett i år. Det er det her Vene Cold Cream setet med da en, oi, med da en cold cream lip gloss. Og jeg har jo den her fra samme merke i cold cream til ansiktet. Hvis man er ute og skal ha kjempekaldt vær, så smører man det i ansiktet så du ikke tørker rett ut. I hvert fall, den lukter helt likt. Jeg fikk en cold cream håndkrem til henne. Videre av venninna mi, Linnea, så fikk jeg en sånn her trepakk med Time to Glow ansiktsmasker. Tre forskjellige. Nei, det er en fotmaske, en håndmaske og en sånn til ansiktet. Og så fikk jeg, jeg fikk mer av henne også, jeg bare husker ikke. Jeg kommer sikkert til hva hun også ga meg. Av mamma så fikk jeg en sånn, hva heter det da? Stjernelampe. Og den her er altså så sykt god. Nå skal jeg vite det. Jeg skal sette den på her, for det er koselig. Også med fjernelampe. Nei, det synes jo så dårlig. Ja, i hvert fall når det er mørkt her, så synes det er veldig, veldig bra. Jeg er i hvert fall utrolig fornøyd med den. Jeg lurer på om jeg fikk juleskum av Linnea, fordi Linnea er veldig glad i sånn juleskum, så jeg bare føler at hun har gitt meg den. Jeg tror det. Neida. Nei, jeg tror ikke det var... Vet du hva jeg... Nei, jeg husker ikke helt. Av storebroren min, og... av André og Ina, som er storebroren min, og kjæresten til storebroren min, så fikk jeg det her settet fra Laneige, tror jeg det heter. Og det er altså den her kremskin-toneren, som jeg har hørt veldig mye om. Og selvfølgelig den lip-sleeping-masken til de. Og jeg fikk en sånn maske til hele ansiktet, som er sånn der sleeping-mask for hele ansiktet også. Så... Jeg er kjempefornøyd, jeg har prøvd den her allerede. Jeg elsker den. Og den kommer nok til å gå tom. Av onkel, tante og tante... Nei, onkel, tante og barna der, alt det på siden, så fikk jeg noen Fatpipe innebandy-briller. Og det er ikke... Altså, det her er ikke bare... Det er liksom ikke innebandy... Nå skulle jeg si innebandy-briller er ikke så billig. For å si det sånn, de her koster ikke 20 kroner, for å si det sånn. Det er, jeg har jo akkurat det samme, men noen helt nye man kan se gjennom, det trenger man absolutt alltid å ha uansett. For det er det eneste beskyttelsen vi har i innebandy, det er de brillene her. Og ved venninna mi, Dadana, så fikk jeg denne nydelige glassboksen her, og liksom bare står sånn nydelig oppe. Jeg er litt sånn, skal jeg ha den på badet, eller skal jeg ha den her? Jeg må finne ut av det. Og en håndkrem fra The Body Shop i en pink grapefruit. Og det er speil i bånd også. Men jeg synes den her er så fin. Og det verste er at jeg liksom har sett etter noe lignende før. Men så har jeg bare alltid sett på det, så jeg aldri gidder å kjøpe det. Mamma er alltid veldig flink på å finne gaver som jeg ikke engang spør om, eller som jeg ikke sier at jeg ønsker meg engang. Av venninna mi, Tiril. Jeg fikk i hvert fall den her Rituals Foaming Shower Gel. Men jeg fikk noe annet av det også. Jo! Så fikk jeg to skrapelobb. Jeg vant dessverre ikke på de, men hun ga meg sjansen til å vinne 1 million også. Det er ganske sykt det. Og jeg fikk av hun en sånn
White Cinnamon Crisp sjokolade fra Ritter Sport. Det her fikk jeg av Linnea. Det er tre sånne hårstrikk. Og de her er så sykt god kvalitet i. Og de beskytter jo håret, og de skal jo gjøre under for håret. Og jeg elsker de, så veldig fornøyd med de her. Av lillebroren min så fikk jeg et sånt såpesett fra Baileys and Hard Angel. Det her er i hvert fall en hand and body lotion og hand wash. Som jeg skal sette på, hva heter det, på badet. Åh, den lukter, altså. Jeg føler alle har fått sånn såpesett i år. Fordi mamma ga 100 av de her til vennene sine, så... Vi har også fått tre ulike forskjellige gavekort. Jeg har fått ett gavekort her. Jeg gidder ikke å si hvem det er fra, men jeg fikk i hvert fall på alt i brotørvet, altså brotørvet vårt, så fikk jeg 300 kroner der. Og jeg fikk to Zalando-kort. Et på... Nei, vet du hva? Det står ikke hva det er på dem, men jeg fikk i hvert fall to Zalando-kort som jeg kan bruke på Zalando. Mamma sier liksom big gift i år, var det et sånt her jeg ønsket meg. Et Polaroid-kamera. Og jeg har allerede tatt et med. Og på siden så fikk jeg... flere av de der man putter inni her når man tar bilder. Og de skal man ta godt vare på. Jeg måtte prøve. Og så skal det her bare virke litt. Og så fikk jeg jo haugevis av ting i den sokken min i år, så jeg skal vise dere hva jeg fikk der. Så da fikk jeg først et sånt sett med to badebomber. Jeg har jo ikke badekar, men det gjør ikke noe, for jeg kan bruke de fotbade og sånn. Og jeg fikk et duftlys og en body wash. Og så fikk jeg sånn necessaries, sånn, hva heter det? Cotton pads. Og jeg fikk min all time favorite godt blikk. Glued spray, som er sånn, det sitter absolutt alt hvis jeg bruker den. Fikk noen veldig gode hårstrikk. Jeg fikk en hårbøyle, som jeg liksom kunne bruke på Halloween. Jeg mente jul. Q-tips. Og av dere så fikk jeg en The Body Shop Soap. Er det sånn? Jeg fikk en tweezer set med tre stykker i. Og sånn nail twist greier som man kan ta av neglelakk. Og selvfølgelig Nivea Eye Makeup Remover. Av mamma så fikk jeg også en sånn wet brush i denne mini mus fasongen her. Jeg tror jeg får en sånn hårbørste hvert år. Fordi jeg elsker de hårbørstene her så utrolig mye. Av mamma så fikk jeg også disse vantene her. Som er bare helt utrolig myke og gode. Og de er kjempepene! Og de passer meg helt perfekt. Altså, se så fine disse vantene her er. Så fikk jeg denne her. Ligner på en douchebag, but it isn't. Det her er altså... Det ser akkurat som en douchebag. Jeg tror de hermer også. Men det er altså en Zone Floorball bag, så vil si en innebandy bag. Som jeg kan putte absolutt alt av utstyr inn. Og på siden her så putter jeg da innebandy kølla. Nå setter jeg de her og der. Og det er plass til tre stykker. På toppen... Oi, hva er det for noe? Jeg visste ikke noe. Det er noen name tag greier her på toppen. Den har kjempegod plass her i topplokket øverst. Og den har vannflaskeplass på siden. Og stor plass. Innvendig til å ha innebandy sko, og så videre. Så jeg er så sykt takknemlig for den her, for den her var øverst på ønskelista min, tror jeg. Og så har vi jo to ganske gode gaver igjen. Og så for det første så fikk jeg den her Dove deodoranten Go Fresh, som er seriøst min favoritt, som jeg bare føler, jeg elsker den. Men så fikk jeg altså den jeg ønsker, så er det den her. Dior Miss Dior Blooming Budget parfymen, som seriøst er min. Go-to-parfumen, den lukter liksom... Åh, den lukter bare så søtt, og så... Det er min parfume, for å si det sånn. Jeg elsker parfumen! Tusen, tusen død! Altså, mamma kjøpte den her, fordi at mamma ga meg sin. Mamma ga i hvert fall min til henne, som er halva den her, liksom. Den var bare så bra. Plutselig så står jeg her med dyne, og er akkurat våkna, så å si. Ja, jeg glemte jo noe ting.
fordi av en som heter Marit, så fikk jeg denne fine engelen her. Og jeg synes den også er så nydelig. Jeg skal bruke den her neste år til å dekorere rommet mitt med. Og ikke bare det, men jeg glemte kanskje den beste gaven og mest brukte gaven jeg noen gang har fått. Altså i år. Og det er disse Sony-headsetene her. Og grunnen til at jeg ikke kan vise dem nå, er fordi de ligger i bilen. For jeg bruker de konstant. Men når jeg er i bilen så må jeg ta de av, for det er ikke lov å sitte liksom med lydtette hodesett bilen, det er ikke så smart. Men det var i hvert fall alt jeg fikk i julegave, tror jeg. Kan den dukke opp mer. Og jeg er kjempefornøyd, og jeg håper også dere er fornøyd og har blitt fornøyd med jula. Men jeg håper uansett dere likte dagens video. Jeg sitter og tar outroen min i dyne her. Hvis dere likte den, så gjerne gi en tommel opp, og ikke minst ikke glem å trykke på abonner-knappen. Jeg setter så utrolig stor pris på. Vi ses forhåpentligvis i neste video. Ha det!